Turnere rett. Jeg vil ønske alle lag velkommen på vegne av oss. Jeg tror du må dempe lyden litt. På vegne av oss i turngruppa. Det er jo kjempebra at det er så mange som har kommet hit. Cirka 120 stykker. Det er ikke verst, folkens. Det er gymnastene, så er det trenere. Så er det hjelpere, og så er det dommere. Og laget som deltar i år, det ser dere, det er H2IF, Klippen, Alta Turnforening, Hammerfest Turnforening, Hasvik Turn og Kirkenes Turnforening. Og så ønsker jeg å gi ordet til leder i Finnmark Gym og Turnkrets, Berit Romsdal. Åh, nesten på glemme. Tusen takk. Jeg må bare si som president. Det er så artig å se at dere er så mange gymnaster som stiller opp. Det øker for hvert år, og det er veldig bra. Så til neste år må vi se enda flere. Jeg vil bare ønske dere lykke til med konkurransen i dag. Ha det artig ut på gulvet. Det er ikke så alvorlig som dere kanskje tror. Bare tenk på å ha det skøy. Det er det beste. Så da er det bare for meg å si. Herved erklærer kretsmesterskapet 2013 for åpnet. Ja, jeg glemte kanskje å presentere meg selv. Jeg heter Florence Eilertsen og er gammel turner. Det er lenge siden. Men jeg har vært litt heldig å få være i idrettssalen nå i høst som apparatturn. En gang på 80-tallet, så turte jeg, og på 70-tallet. Og da turte jeg som i Kirkenes, og Vegard Ulvang og dem, og det gjorde jeg, så. Så nå har jeg blitt så heldig at nå er jeg bare konferansiert, for ellers er ikke kroppen i stand til å gjøre de her kromspringene lenger, dessverre. Men nå turner jeg. Da marsjerer vi ut, og lykke til med konkurransene. Vær så god. Dere ser hvor pent de er pynta, og det er sånn de skal være. De skal være stylige. Da begynner vi med hoveddommeren, som også er leder i Finnmark Gym og Turnkrets, som går frem frivillig. Berit Romsdal fra Alta, turnforening. Anette Aas fra Rana, turnforening. Henriette Bismo Eilertsen, fra Alta Turnforening. Vi er ikke i slekt, men vi ligner veldig, sant? Veronica Reinhaug og Caroline Malin. Der skjønner vi ikke noe hvor dere var fra. Hæ? Trondheim. Og Kirkenes, Vadsø, Bodø. Ok, litt av hvert. Så er det dommeren i turn, kvinner. De skal da dømme i fire forskjellige greiner. Stemmer det? Ja. Det er i bom og frittstående og skranke og hopp. Det er da Lene Sara Midtgaard fra Bodø og Omegn turn. Vår egen Silin Høyen fra H2IF. Vi har bare hun, så vi må ta godt vare på. Jeg lovte på Facebook at jeg skulle drita ut, men det skal jeg ikke, altså. Hun er kjempeflink. Og Gunn Haagensen fra Hammerfest Turnforening.
Fordi at jeg har vært med i salen sammen med dem i høst og trent litt. Ikke jeg da, jeg har bare vært der. Det er Emilia Barstad. Vær så god.
bare for å fylle til oss for landet, så kan vi si at jeg er ferdig med kampen i Finnsland, så skal vi over til sånn fyr for middag. Vi får se om jeg får det med meg. På sånn...
skal du ha. Fantastisk flink om meg, ja. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! I'm
on the table, she'll be dancing all night. Okay, girls, let's show them how it's done. Get it over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Andreplassen, og her er det nært altså, 25,4 fikk Rebecca. Andreplassen går til Maria Dale. Og førsteplass, klasse 2, kretsmester 2013, går til Kajsa Jensen med slutten. Vi tar opp tredjeplassen skal også komme opp og få
En applaus i hvert fall. Så på tredje plass kommer Hammerfest 1 med 7,1 poeng. Jeg synes at dere skal gi dem en applaus. På andre plass kommer Honningsvåg 2 med 8,4 poeng. Poengsum på 8,7 ble Kirkenes. Vi går over på Tømling Rekrutt. Der har vi delt andreplass med en poengsum på 4,3 med både Kirkenes og Hammerfest 3. Hammerfest 1. Første, andre og tredje. Trompet junior jente på tredje plass der, med en poengsum på 5,0, kom Hammerfest 2. På andre plass med en poengsum på 7,2, var Honningsvåg. Og på første plass
med en poengsum på 9,6. Og da kan de kalle seg kretsmestere. Hammerfest 1. Junior Mix på tredjeplass der, med en poengsum på 8,1, var Alta. Andreplass med en poengsum på 8,3 var Honningsvåg. På førsteplass med en poengsum på 9,9 var Kirkenes. Førsteplassen som blir premiert, men vi vil ha alle opp uansett. På tredjeplass med en poengsum på 6,7 kom Honningsvåg. På andreplass med en poengsum på 7,9 var Hammerfest 2. På 11,7 Hammerfest 1, og da kan de selvfølgelig kalle seg kretsmester. Da går vi over på Junior Mix. På andreplass der, med en poengsum på 5,1, var Kirkenes. Med jenter. Der var det ett lag. Det var Honningsvåg. De fikk en poengsum på 7,8. Trompet senior Honningsvåg jenter. Junior Mix
På andre plass der, med en poengsum på 8,2, kom Kirkenes. Og på første plass har vi Holmingsvåg med en poengsum på 8,3. På 6,3. Så går vi på frittstående. Der hadde vi ett lag med i rekrutt, og det var Alta. Og de hadde en poengsum på 9,8, så de kan kalle seg kretsmestere. Da går vi over på showoppvisning. Der var det fire lag med. Der er det de to beste som skal premieres. Men aller først vil jeg si at nivået på showoppvisning har økt veldig mye her i Finnmark fra det startet. Så det er veldig gledelig å se. Mellom de to øverste så skifter det kun to poeng. De som kom på andre plass var Honningsvåg. Du får en liten oppmerksomhet fra kretsen. Det er til dere alle.